Det er veldig fint å være student på AO. Jeg gikk her og tok master i arkitektur. Jeg var ferdig for 10 år siden, og nå er jeg tilbake på plass igjen. Og tar etterutdanning på master i urbanisme. Og det å komme hit og være student når man har en master fra før av og har jobbet en del år, synes jeg har vært helt fantastisk. Det har liksom vært et sånt fristed. Jeg liker å ta utdannelse ved siden av jobb. Så jeg liker liksom denne kombinasjonen av jobb og det å ha faglig påfyll hele tiden. Og det føler jeg får her gjennom studiet på AO. Når jeg kommer inn og det står liksom AO på skiltet, så er jeg alltid blitt sånn, ah, så deilig, nå skal jeg være her i 3 dager. Så det har liksom vært en veldig fin opplevelse.